subscribe. Hei, velkommen til den siste episoden av dokumentarserien som vi har hatt nå. 9 episoder av. Dette siste episoden hvor vi i Larvik, og jeg ikke Vegard Bakken, som den vanlige reporteren som dere har blitt kjent med. Vi i Larvik, jeg og Ola, som står bak kamera. Vi har tidligere hatt ansvar for å lage kaffe. Jeg tror Ola... Vært ledninger og sånt. Men på grunn av budsjett og litt sånn greier, jeg vet ikke hvor mye jeg kan si. Men på grunn av budsjett og litt sånn, så har vi fått ansvar for å lage den siste episoden og forhåpentligvis lage noe spennende for dere. Vi fikk beskjed av teamet at det var ikke så veldig mange som så på serien, fordi det var veldig kjedelig, så vi skal prøve å lage noe mer alternativt. Jeg kan ikke garantere at det er så veldig bra, men kanskje det blir litt trivelig. Nice! Det er så ganske nice, jeg tenker. Jo, takk, men kan vi ikke spise noe? Sure. Den basketballbanen der borte, vi kunne sikkert hatt film om det. Kan vi heller spise først da, det mye mer chill. Ja, men det er jo liksom rett der borte, det er sikkert noe. Hvis vi skal spise, må vi sikkert opp i byen og sånt. Men det er så stress. Greit. Greit. Hei. Jeg er Ola. I dag er vi på basketballbanen i Larvik. Så faen, det er basketballen her. Så det er jo koselig det da. Tenkte kanskje å spille litt basket for dere, sånn at vi kan se hvor heftig Larvik er, og basketballbanen deres, og hvor fin natur og kultur de har. Faen! Hvis jeg treffer den, så tar vi og kjøper pizza. Nice! Ej, du traff jo! Nice! Nice! Pizza! Du flytter noen søttekasser her, og så de to søttekasser her, så blir det åpne plass. Hvordan? Hva vil du? Au! Det var ikke realistisk. Det er nok fordi at jeg liker Arman så godt at jeg likte den. Men så synd. Er det forrige superhelt? Ja, jeg sa det i sted. Ja. Jeg liker jo Spider-Man nå da, men han kommer jo ikke til å dø i Infinity War, mest sannsynlig, så... Ja, nå skal han sikkert mot Homecoming også. Ja, så det blir veldig vanskelig. Det burde være mye med Iron Man 2, bare at jeg ikke husker så mye. Jeg skjønte ikke helt motivasjonen til han Batman, uten at Tony hadde gjort et eller annet slemt med faren, eller... Ja, jeg skjønner den. Jeg skjønner litt det, men han Batman er liksom... dritfet Batman. Det er bra skuespill, jeg tror Rick. Men han var ikke sånn, det var litt sånn rar start på han. Ja, for han startet i Russland og greier når han sitter med en lærer. Men det er litt kult hvordan han starter da, for da skal han jo, da blir han, når det kommer til at han skal angripe Tony for første gang, så er det litt fett, for da står han liksom, kommer han ut på rallybanen og smelter han i. Ja, den scenen er litt. Den er fett. Er ikke Iron Man 3 mye bedre? Iron Man 3? Ja, det er favorittfilmen min, da. Sånn generelt, liksom? Ja, alle filmer. Det er favorittfilmen min, alle. Nei, den liker jeg veldig. Den er dritfett. For den tar liksom ikke å være sånn... Den er ikke så dum sånn der. Det er Iron Man, han slåss mot dem. Det er mest bare tatt i, så er han jo ikke Iron Man engang. Det er bare Tony Stark som prøver å gjøre det beste ut av sitt. Ja, og så er det dritfett slutt, hvor han liksom gjør... Ødelegger alle draktene bort fra en for å gjøre kona glad, og... Så det er kult. Den liker jeg. Ja. Det likte jeg altså veldig godt. I Larvik. Hva
Er det kjærlighetssnill, eller er det jævlig mye kjærlighet? Hotellet alle drar til. Det er liksom det beste hotellet i Norge. Nei, nei, ikke Norge. I verden. Der har alle de fete mennene og de deilige chicksa her. Her kommer alle pluss 40 år som vi koser seg litt med voksenlivet. Det som er viktig å huske på da, er at er du under 16 år, så bør du helst ikke være på dette spaet her. Dette her er et spa fordi fra 16 oppover, så unger, vær hjemme og la foreldrene deres kose seg gløgg på spa sammen. Så kan dere heller være hjemme og gjøre hva faen dere vil. Det som er greia med Paris Ball er at liksom, alle skal jo på seminar der, så hvis du jobber i Larvik eller Tønsberg eller Sandefjord eller andre steder rundt i området, så er det bare så plutselig bare, å ja, Grete, ja, jeg vet du har vært gift i 25 år og sånn, nå skal jeg på forespill på seminar i 3 dager. Lykke til med 3 år gamle Petter, liksom, og så er det sånn, wow, fy faen, han Roger, han skal bort dit, han var jo utro i 94, hva faen skal jeg gjøre da? Så er han kanskje der og holder på litt, og så er man litt engstig, og så kanskje drar hun bort og stikker bort, og så er det liksom nakenbad der, og så kommer liksom alle overens, så det er liksom, man drar hit for å finne kjærleiken, eller kjærligheten i ditt liv. Ja, det var. Men nå skal vi til Paris Ball. Ja! Wow! Som konklusjon til denne episoden så skal jeg nå ta og sjekke svømmeforholdene i Larviksfjorden om det går an å bade her. Uflaks for meg og Ola, men kanskje mer spesifikt til meg som skal bade, så ble vi sendt ut i februar. Så mulig det er litt kaldt, men da sjekker vi for dere. Hvis dere har lyst til å reise til Larvik, så sjekker vi om det går an å bade på den tiden av året. Så får dere bare vente på svaret, det blir spennende resultater. Jeg har ikke noe badeshorts, vi har ikke planlagt det her, så det blir som det blir, men jeg håper dere har nytt i denne serien. Spesielt denne episoden hvor jeg og Ola har hatt ansvar. Og ja, det er egentlig det. Så jeg får skifte. Nice!
Larvik! Å, fy faen! Thank you.